Da skal vi møtes på årets nasjonale stedsutviklingskonferanse som skal holdes i Narvik i år. Og jeg vil oppfordre dere til å delta, fordi at her kan dere hente inspirasjon, dere vil kunne få nye ideer, og dere vil også kunne få nye perspektiv på stedsutvikling, som jeg absolutt vil anbefale dere å delta på. Og dere kan delta digitalt eller melde dere på fysisk. Dere er hjertelig velkommen til Narvik.